Hei, jeg heter Petter Eiken. Jeg administrerende direktør i Skanska i Norge, i entreprenørselskapet. Men hvordan det da, når du er ferdig her og kommer ut i jobb? Ja, det mange måter å starte hos oss på, men en typisk start det å være prosjektingeniør i et av våre større prosjekter, lære planlegging, kostnadskontroll. Men den beste måten å finne ut av det på vel å ta en prat med en av våre nyansatte, Kristina, ute på en av våre byggeplasser. Hei, jeg heter Kristina Bjerrehorn og jobber på Skanska som prosjektingeniør. I starten så jobbade jag som betongformman. Och då hade jag ansvaret för betongkonstruktionerna samman med det betonglager som jag hade. Så då var det en 8-10 fagarbetare och så en boss. Men hva liker du egentlig med jobben her? At det er så forskjellig. At jeg får jobbe med mennesker framfor alt. Og så er det vel gøy å være jente i et mannsdominert yrke. Kan man jobbe kjempehardt på et prosjekt og så ta seg en ferie når prosjektet er ferdig? Mm. Det er det mange som gjør. Men entreprenøren er jo utførende og bygger selve ting, men det er jo noen andre her som designer og prosjekterer det her, stemmer det? Mm. Så hvis ni lurer litt mer på prosjekteringen, så kan ni snakke med han Hans Ivar oppe på, hos Jakobsen. Nå skal vi møte Hans Ivar som har vært med og designet det bygget vi har besøkt i stedet, nemlig Clarion Hotel Bryggen. Oh, det, takk. Absolutt. Anders, veldig hyggelig. Nå skal vi gå inn. Ja, jeg var ferdigutdannet på Gløshaugen for 4 år siden. En typisk arbeidsoppgave for meg er å designe da et betong- eller stålbygg. Så du får brukt noe av det du lærte på NTNU? Faktisk. Ok, hva har vi her? Ja, her er beregningsmodellen for stjerna. Så det er en stjerne som står sånn. Hva akkurat har du gjort, regnet på? Er det noe, liksom, en spesiell del? Eller ja, sånn? Egentlig alt sammen. Men hvordan var det å studere på Gløshaugen? Var det en god tid? Ja, absolutt. Veldig fornøyd. Så du vil kanskje anbefale andre å gjøre det samme? Ja, hvis du har noen av de samme interessene som... Som du har. Eller som jeg har, ja. Hei, mitt navn er Linn Bonn-Mathisen, og jeg er arrangementansvarlig for BM-dagen. Dette er en karrieredag for studenter ved bygg- og miljøteknikk. I år har jeg vært så heldig å få besøk av forsknings- og høyere utdanningsminister Tora Aasland. Hun holder foredrag nå, og hun kan sikkert si deg noe viktig om byggenæringen. Ja, jeg heter Tora Aasland. Jeg er statsråd for forskning og høyere utdanning, og jeg er så heldig å få være her på bygg- og miljødagen her ved NTNU i dag. Jeg er her fordi jeg ble bedt om å holde et foredrag om forholdet mellom kunnskap, forskning, utdanning og byggenæringen. Vil du si det er viktig for den generelle samfunnsutviklingen at folk studerer teknikk? Ja, altså absolutt. Altså, det er ikke minst nå som vi er opptatt av miljø, og hvor vi ser hvordan klimaendringer for eksempel forårsaker katastrofer og så videre. Vi trenger bygg som klarer seg, vi trenger bygg som er miljøvennlige, og vi trenger folk som har kunnskap til å lage slike bygg og holde dem ved like. Jeg oppfordrer alle til å søke bygg- og miljøteknikk. Vi trenger den fagkunnskapen, og det er framtidsrettede fag.